bjeller er veldig viktig. Gjerne noe et eller annet om stemning, sånn at man er sammen med familie for eksempel, at man, alle de tingene som er liksom viktige for jula da, som å, mat og tradisjoner og sånne ting da. Men å få fram den hyggefølelsen er veldig viktig for meg i en julesang. Den må ha en, den må ha, som hun sa, bjeller. Den må kunne få tilbake den julefølelsen du kanskje hadde som et barn. Jeg har gått musiklen og ser litt mer teknisk på den andre, så det er jo sånn en sånn spesiell juleakkordprogresjon da, som er 6-2-5-1, som er veldig sånn standard. Når vi lytter til julemusikk, så er det veldig ofte en del instrumenter som vi bare, når vi hører dem, så tenker vi, åh, det er jul. Blant annet så det er karillon, som er sånne bjeller, som små på en måte kirkeklokker, som man kan spille på med et kirkeorgel. Det er celesta, det er chimes, det er kor, det er sånne handbjeller, det er lutten, og så er det orgle, piccolo-trompeten, og så har du sånne litt små ustemte piano, som for eksempel på Home for Christmas av Maria Mena, introen der. Og så har du sånne sledebjeller som julenissen kjenner. Det er jo veldig ofte at vi tenker på dem. Og så til slutt så har du skarptromma. Så for eksempel i en låt som Little Drummer Boy, så er den her piccolo skarptromma. Det er ofte veldig assosiert som trommelyd til julehøytiden. Med en låt som All I Want For Christmas Is You, det at du får inn de store vokalistene, sånn som Mariah Carey her, til å gjøre en sånn type låt som er upptempo, som er gøy, du får lyst til å danse, du får lyst til å gå på skøyta, du får lyst til å feire jul av den, og den, det er jo både den og Last Christmas er jo type kjøpesenterlåter som har blitt stor fordi at de kom på 80-tallet i et sound som var annerledes. Julemusikken i Norge har lange tradisjoner, og du har på den ene siden så har du den kristne, høytidsstemte julemusikken. Men så har vi også den hedenske tradisjonen, og det at jula for mange også er forbundet med festmoro, og det at når det blir mørkere ute fra midten av oktober, starten av november, så begynner vi å høre på musikk som gjør oss mer feststemt. Det at vi går på julebord, det at vi lytter til mer litt rølpete tekster, og som får oss til å danse med slipset på bordet på julebordet. De låtene står i en hedensk tradisjon, tilbake til da jula handler om juleblotet, og der det handler om å feire, at vi hadde samlet mat, at vi hadde gått hele året, og at nå skal vi feire at året gikk mot slutten, og at sola snudd, og at vi gikk mot lysere tider.